Hei og velkommen til YouTube-kanalen. I dag er det bare meg og Sander som filmer, og Simen kunne ikke i dag, så ja. Da er vi ferdig med videoen for i dag. Lik, abonner og kommenter hvis dere likte videoen. Og takk for at dere kunne se på. Hei, ja.